Hva skal du gi gave til jul? Det er jo tiden som er det viktigste. Tiden vi er sammen. Det er der du finner julestemningen. Opplevelsene, de gode minnene. Kanskje jeg kunne gi tiden min i gave? Spare til gode opplevelser. Til noe som jeg kan dele med de jeg er glad i.